Ja, som dere sikkert ser, så er vi da i Røros. Det er et sted på kartet som noen anbefalte meg å dra til. Så da er Kenzo og jeg her for å kikke litt kjapt. Det er jo ikke så stort. Så vi går en tur gjennom byen, egentlig mest for at Kenzo kan få litt eksponering. Eksponering for mennesker og andre hunder. Han er jo helt idiot. Så da er vi her ved det museet, så skal vi gå ned i byen og kikke litt. Rått. Jeg vet faktisk absolutt ingenting om Røros sånn sett. Om det er noen som bor i de bygge her, eller om det kun er museet på en måte. Det ser jo ikke som at det er så veldig mange som bor her. Koselige gater da. Jo, det er kanskje noen som bor her. Ja, det er jo navn på husene. Kan være. Det har vel gått så å si hele byen her. Det er jo kun fokus på Kenzo nå, så vi har gått forbi masse hunder og masse biler og masse mennesker. Det er veldig lummert og varmt, så det er for varmt for meg med genser i dag egentlig. Så jeg tror vi skal gå tilbake til bilen nå og så få gitt han litt vann. Det tror jeg. Nå har vi funnet oss en ny plass her. Jeg var litt usikker på om jeg kom til å finne meg noe særlig plass i området her, men nå kjørte jeg fra Røros. Og nå kommet til Aursunden. Nå var det veldig tilfeldig at jeg fant plassen her. Det er veldig fint her da. Det er en privateid parkeringsplass, så jeg kan betale 200 kroner for å bo her over natta. Jeg hadde kikket på det vannet her på kartet og lagret en plass på kartet, for at der borte så er det en sånn odde som jeg har sett på i forhold til fisking. Det ble ikke helt der, men det blir her. Så nå skal vi teste å fiske. Her er det, sies det på nettet, at det er ørret, røye, sik, harr, abbor og lake. Så vi gir et forsøk, ser om vi kan få noe her. Det er jo et sund det her da, så her er det veldig grunt, men det er vanskelig å se nå, men jeg så det i stedet det var vindstille, at det går en grop imellom her sånn, for at det renner jo litt strømninger igjennom her, så blir det en sånn grop, og så blir det veldig grunt på siden da. Så jeg håper på at bare 5 meter ut der, så går det mye dypere ned. Sats på det, prøver i hvert fall å fiske. Satt på en sølv og svart møresilla først. Så ser vi om det går an å få noe fisk her. Nå kan det se ut som at det blir litt uvær etter hvert. Begynte å blåse litt mer, det kommer noen mørke skyer. Det har vært mørke skyer her nesten hele dag, og så har det vært litt av og på med regn. Nå begynte det å blåse litt, så da blir det kanskje litt ugent etter hvert. Jeg prøver å gå litt etter abborene, bare for gøy. Det er så mye sandbunn her, så jeg har satt på en nedjigg, så et nedhode, så den jiggen her kan bare stå på bånd sånn her, og flakse litt. Her, i forhold til kart, så har jeg nå sett at her er det litt bråere dypt, så vi får håpe at kanskje noe står her. Det er jo en stor sjø da, så vi får bare jobbe på. Da tok jeg Kenzo med meg ut fra camperen. Jeg tenkte jeg skulle prøve å gå helt over på andre siden her, og i håp om at det kanskje er litt mer fisk og litt dypere på den siden. Vi har et veldig mørkt vær som
som kommer mot oss. Men vi håper på det beste, at vi slipper unna regn. Yr sier at det ikke er meldt noe særlig mer regn i dag, men det er helt med stor hell på det, altså. Nei, dæven så kult. Vi kan jo faktisk gå ut på den lille øya der. Jeg hadde lyst til å kaste meg på den siden av øya, i stedet for å stå inne i sundet der. Det er perfekt. Vi kan gå over den lille stranda her. Kan stå og kaste den veien her. Snakker vi big fish. Det står på nettet at det har blitt tatt... nå dytter du meg ut i vannet her, Kenzo. At det har blitt tatt ørret på... At det har faktisk blitt tatt ørret på 12 kilo her. For lenge siden, for mange år siden. At det ikke var unormalt å få ørret på mellom 1 og 3 kilo hvert år. Eller, det står vel ikke hvert år heller. Det står bare... ganske radig, holdt på å si. Du fikk det ganske ofte. Så vi får se. Det er kult da. Kommer kanskje litt i le for vinden nå. Hvis det går an å stå her, eller hvis det er dypt nok til å kaste her da. Kan jeg se for deg at det her er hyggelig å gå på fjellet med. Du, må du gi deg, kom igjen. Ja, nå er vi tilbake igjen ute på sjøen etter litt middag. Jeg endte opp med å ta med meg Kenzo likevel, i håp om at han klarer å oppføre seg. Så jeg tok med langline nå. Vi kan gi han litt mer luft, så han kan dra litt som han vil. Jeg kastet ut en mark og en dupp med faktisk en krok innimellom også, så at det skal blinke litt og lage litt lys. Så får vi se om det blir noe ut av det. Jeg fisker jo aldri på den måten her, men jeg har sett, sånn som i stedet, så jeg det vaka litt her. Og så synes jeg egentlig at jeg hørte det akkurat nå, at det vaka igjen nå. Så vi får teste litt med det, og så eventuelt prøve med flue. Flue og dupp. Et kast den veien, og så er det kvelden. Prøv igjen i morgen. Eller prøv andre vann. Ja, det er en ny dag. Og som dere ser, så er det et helt annet vann. Vi har da bare gønnet på og kjørt 6 timer til en helt annen plass. Nå er vi kjørt forbi Namsos, så vi var jo da i går, så var vi på litt rett over Røros. Da har vi kjørt et godt stykke over Namsos, rett før Brønnøysund egentlig. Det her heter Store Breivatnet. Se om vi klarer å få noe ørret her. Det var dårlig vær i dag uansett, så vi bare brukte dagen til å kjøre. Kjøre og gå tur, så vi har kjørt i hvert fall 6 timer i dag. Kjørte bare rett gjennom Trondheim og opp hit, forbi Namsos. Skal vi fiske litt? Jeg sa i går at vi skulle fiske mer i dag. Det er et helt annet vann i dag da. Jeg får ta siste kastet nå, og så får jeg gå en tur med Kenzo, og så får jeg prøve å fiske litt igjen etterpå, hvis det ikke begynner å pøsregne. Prøve å kaste ut en dupp på mark. Det er mye ørret her, men det er veldig smått, det som biter på. Så smått at det ikke klarer nesten å bite på. Kan jo håpe at det er noe litt større innimellom her da. Nyklipp av gress, det er Kenzo glad i. Det er det beste han får. Kom igjen da. Nyklipp av gress og sauebærs. Da er Kenzo i slaget, ass. Eller kubærs. Eller hestebærs. Jeg har kjøpt meg enda en bøtte.
fordi flere grunner. Det er greit å ha, og så lenge de ikke legger sammen, så tar det jo ikke noe særlig mer plass enn den andre, holder på å si. Og det er greit å ha 2 stykker når jeg skal... fikk jeg vann i skoen. Greit å ha 2 stykker når jeg skal vaske klærne, for da kan jeg ha 1 til såpe og 1 til skylling. Så jeg tenkte det var greit. Og så kjøpte jeg en oppladbar dusj i dag. Sånn at når jeg skal dusje nå, så kan jeg koke vann, sånn som jeg gjør nå, og putte det oppi en bøtte med kaldt vann, holdt på å si, så at jeg kan få blandings, og så bare putte dusjen oppi en bøtte med varmt vann, i stedet for å dusje med kaldt vann. Men kanskje det er sånn at jeg like greit kan bruke den også til å fylle opp vanntanken her inne, i stedet for å ta kjele for kjele for kjele. Det skal jeg teste nå. Jeg har ikke ladet den her da, men det er sikkert noe strøm på den. Skal vi se. Hei! Det var ganske kraftig også. Men vent, hva faen er det som falt ned i der, da? Ja. Dusjhode. Åja, jeg har flere moduser. Dobbelt så hard stråle. Jeg tror nok det går kjappere å helle for hånd, ja. Det tror jeg det gjør. Men som en dusj så funker den jo funker den skru, jeg kan til og med vaske bilen, men nei, det kan jeg ikke. Jeg bruker jo ikke det vannet her til drikkevann. Jeg bruker det kun til dusjvann sånn, egentlig. Det var litt nasty det vannet. Kanskje jeg faktisk skal drite i det. Og heller... det var litt vel mye dyr oppi der. Kanskje jeg heller skal bruke... ta fra en bekk senere. Jeg skal jo bare bli her til i morgen uansett, så jeg tror vi gjør det. Det var litt vel mye... litt vel mye rumpetroll og lopper. Og jeg er på å koke opp vann. Da har jeg kokt vann en gang og vasket den i kokende vann. Kluten som jeg har laget meg. Og så koker jeg et nytt vann nå. Så jeg kan ta meg en dusj i kveld. Tror jeg ikke, for at klokka ble mye, ass. Klokka er jo nesten 10. Jeg tror det ikke blir noe mer fisking her. Jeg tror jeg ordner det greiene her, og så går vi inn i camperen og legger oss, tenker jeg. Det er meldt masse regn i morgen, så tenker jeg på en måte pakker vekk det meste i kveld. Sånn at vi kan bare sette oss i bilen, nesten sette oss i bilen i morgen og kjøre. Vi kan jo aldri bare sette oss rett i bilen og kjøre. Vi må jo plukke opp... Jeg har jo en hel haug med ting her i forsetet. Sekken og telt og litt håndkler og litt kamera og sånt nå. Så alt det må liksom inn bak også, men så kan vi lukke ned teltet og så kjøre. Så det er ikke så galt faktisk. Vi gjør det. Snakkes i morgen. Vi har nå kjørt en lang vei langs et fint vann, men med humplete vei. Vi er nå i Mo i Rana og er på vei inn til Marmorslottet. Spennende å se hvor vanskelig det er å gå her med Kenzo. Men vi satser på at det går fint. Han er jo som regel ganske rå når det kommer til å gå i vanskelig terreng, så jeg tror ikke det blir så vanskelig. I verste fall så er det bare snu. Det blir spennende å se. Jeg har blitt anbefalt det her av flere folk, så da prøver vi. Sånn. Og sånn. Klatre over.
Jeg har blitt vant til det her, at det alltid kaldt, så jeg går jo alltid med bukse nå, turbukse. I dag kanskje allerede dagen jeg skulle, ikke allerede dagen, i dag kanskje dagen jeg skulle valgt shorts. For det har gått cirka i 4 minutter, og kjenner at det her kommer til å bli varmt. Skal du ha vann, Kenzo? Hæ? Skal du ha vann? Se her, vann? Nei? Er du ikke tørst? Ja, bra. Det var lurt. Vi fikk et stivalg. Vi valgte feil sti. Et stivalg gjorde at vi begynte å gå på en tur som var 1 mil lang i stedet for 1,2 kilometer lang. Da må vi gå ned igjen. Det er mitt problem egentlig når jeg blir anbefalt sånne turer. Jeg leser veldig lite om det. Jeg bare kjører dit jeg skal og begynner å gå, og så kan jeg ta opp attraksjonen på mobilen mens jeg går. That's how I roll. Så da var vi i ferd med å gå 1 mil tur uten marmorslott, i stedet for 1,2 kilometer med tur. Wow. Skal vi nærme oss, Kenzo? Gå ned her, kanskje. Marmorslottet. Pil til høyre. Skal vi se hvordan Kenzo takler det her, da. Nailer, sier Kenzo. Gå opp her, vi. Her. Her. Ja, opp her. Her. Kom. Kom. Ja, du har klart verre. Klart verre. Kom her. Ja, bra. Ja, bra. 1, 2 og 3. Bra, Kenzo. Bra. You are a star, my boy. Kom ned her. Ja, må du gå forsiktig, kompis. Ja, du må ikke dra i nedoverbakke, vet du. Det går til helvete. Ja, du er god. Ja, rolig. Bra. Ja, bra. Kan prøve å gå ned der, ja. Det er lurt. Ja, kan prøve å gå ned der. Jeg går først. Ok, da går jeg først. Ja, jeg har det her. Jeg har det her. Kom da. Ja, kom da. Jeg skal holde deg. Ja, jeg skal holde deg. Ja, jeg holder deg. Jeg holder deg. Jeg har det. Jeg har det. Ja, slapp av. Så, vet du. Det var litt skummelt, det skjønner jeg. Bare gå forsiktig, Kenzo. You're a beast. Jeg vet ikke om det var riktig vei. Egentlig. Hvilken vei opp der også. Han ble veldig forsiktig nå, altså. Ja, skal vi klatre opp på en stein her? Oi! Se her. Her, se her. Du er flink. Her. Bra. Godt jobba, Kenzo. Klart å gå opp igjen, eller? Hæ? Klart å gå opp igjen? Der fant han så klart seg en gjørmedam. Kom igjen. Fy til helvete, Kenzo. Det er jævla løk der hver gang vi går tur, det. Nei, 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 nei. Åh, man. Da blir det godt vi skal gå forbi noen bekker, for da må vi skylle av deg litt, ass. Ja, der kan du løpe, Kenzo. Vi kan få av deg det verste av gjørma, da. Det er bra.
Nærmer vi oss tilbake til bilen. Kenzo jo dritskitten. Han fikk av seg det meste av gjørma etter han bada, men okay. Kan du gå over her, Kenzo? I stedet for under. Sånn. Jeg tror jeg er tom for vann i bilen nå, så jeg kan ikke dusje den. Jeg må tørke den ordentlig, så vasker han resten reint, tenker jeg. Det er ikke så galt nå. Nå vi i Nord-Norge. Sjekk det her da. Hæ? Klokka nå 11:05 på kvelden. Jeg skal ikke legge meg nå, for at det meldt dårlig vær resten av de neste dagene. Så jeg skal ned og fiske etter hva som helst, men forhåpentligvis sjøørret. Nord-Norge! Fuck yeah! Ok, klokka 11. Jeg har gått en tur med Kenzo og lagt han i camperen. Han har ikke sovet noen ting i dag, så det passer veldig fint, for da kan jeg få helt fred og full konsentrasjon. Jeg så 2 vak der borte i stad, som var helt idiotiske. Jeg skulle nesten tro det var Nise som hoppet. Det var 2 helt sjuke plask. Og så var det dødt siden. Men kysten ass. Nå har det vært mye ferskvann på meg. Og dårlig bet. Så nå kjenner jeg at etter så mye feil, så sitter den. Å finne en god plass å stå, for det er bare en steinrøst her. Gleder jeg meg. Prøv å gå ned her. Den steinen der, den så ut som at det synger på siste vers før den ruller videre. Eller kanskje ikke. Hvor kan jeg stå hen? Skal jeg stå på den steinen der, kanskje, den svarte? Eller skal jeg stå der, under den? Den faller sikkert ikke nå uansett. Den kan falle etterpå. Første kast i nord. Let's go. Masse småfisk på allerede. Det er deilig ass. Bare å se fiska. Sør-Norge suger på det her ass. Oi. Vår første fisk i nord. Det er ikke en sjøørret i hvert fall. Det her er jo veldig smått nå. Men da mistet vi nå. Nei, jeg tok den faen meg igjen. Første fisken i Nord-Norge. Å, Gud. Sorry. Ut med deg igjen. Det var akkurat det vi ville ha, men det var det vi fikk. Jeg fisker litt på dypet nå, bare for gøy. Ok, nå skal jeg bare gamble på at jeg ikke setter fast, eller han synker litt dypt. Der var vi til og med på bånd. Da er det jaggu ikke så grunt, da er det mye steinbrudd. Der. Der har vi noe. Det er ikke stort da.
Det ser kanskje stort ut på stanga. Det er jo en sjøørretstang, så den er ganske myk. Så den fisken jeg trenger ikke akkurat å være stor. Gjerne ikke gå i steiner og så der, for da sliter vi litt. Nei, kom deg opp. Nå er den helt på andre siden av steinen der. Det er ikke bra. Nei. Kom deg ut derfra. Nei, jeg hører det, vet du. En torsk. Det er en torsk. Fisket i halvtime i Nord-Norge. Jeg har fått større torsk enn jeg noen gang har fått på Sørlandet. Jeg har tydeligvis satt med meg en litt for liten håv. Klarer du å få landet deg i håven uten at jeg sklir ned i sjøl, da? Håven er for liten, vet du. Det her blir slit, altså. Der er det fe. Oi, skriver nesten ut der også. Ok. Det er alt for liten håv. Rett over 2,5 kilo. Ok, jeg har kjapt tatt den ut igjen. 2,5 kilo, så er det minus håven, så klart. Smakk! Ha det! Torsken. Den var ekstremt dårlig håndtert av meg, men oi, vaka der ute. Det gikk alt for tregt, men heldigvis så fikk den torsken svømme fint videre igjen. På fjellet her da. Klart å ryke hele greia. Har den gnagd på fjellene her. Goddammit. Ok, takk for denne gangen her. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på denne episoden. Beklager for at det har vært litt mye sånn surr og frem og tilbake. Det har vært perioder der det har vært dårlig vær, og ikke har fått filmet noe særlig mye. Men nå er vi i Nord-Norge. Nå blir det mye kystfiske så lenge været tillater det. Og vi skal være her i sikkert i hvert fall en måned fra i dag. Så det blir mye Nord-Norge-fiske nå. Det er klokka nesten 1 på natta. Det er helt rått. Sola går ned klokka 2, og den går opp klokka 2. Det er så vidt den rekker å være nede i det hele tatt. Kan du faktisk se solstrålene der borte over fjellet. Helt rått. Nei, tusen takk for at dere har sett på. Ikke glem å følge. Jeg elsker å gjøre det her, og jeg elsker at dere kommenterer hver eneste gang. Så tusen takk for det. Ikke glem å abonnere på kanalen, det er gratis, og det hjelper meg helt sinnssykt mye. Og hvis dere har lyst til å se enda mer av dagene mine, så kan dere følge med på Snapchat også. Tusen takk for denne gang. Vi snakkes neste gang.